Sigrid Evensmo, Alene blant de mange, en biografi, av Stian Brandmark. Boken er en biografi om forfatteren, journalisten og motstandsmannen Sigrid Evensmo. Under krigen prøvde han å flykte til England, men han og 17 andre ble fanget av Rinnan-banden. De som ble tatt sammen med han ble alle henrettet, og han ble den eneste overlevende. Denne opplevelsen står i sentrum i hans roman Englandsfarere og skulle komme til å prege han resten av livet. Etter krigen engasjerte Evensmo seg i politikk og var med på å danne Sosialistisk Folkeparti i 1961. Har litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.